Gassen, har vi han her. Helge Brøndbo Plassen, han kommer der, ja, flotte greier. Velkommen hit. Han kommer fra Spillmannslaget i Bergen, UL Erbingen. Og han skal da spille en som heter Kvandølen Springer, som han har vært i opptak etter Anders Kjærland. Og så skal han springe Rosa, en by av slott, i opptak etter en Haup Buen. Vær så god.